Snakkes setter farge på dagen din i samarbeid med fargerike Breivika. Etter utbruddet av en ny koronamutasjon på Østlandet har mange bedrifter måttet stengt ned, og kommunene har lockdown. Og kommunene her lokalt har håndtert dette her på forskjellige måter. Nylig kom det også en melding om massevaksinering i Ålesund. Nærmest en fjerdedel av innbyggerne skulle være vaksinert i løpet av februar. Og så kom det kontramelding. Vi får ikke nok dose. Eva Vinje Aurdal, er det her godt nok til innbyggerne stødig hånd på ratt og god informasjon? Ja, jeg tror det. Når det gjelder det at kommunene i utgangspunktet ga forskjellige signal om hvordan vi skulle forholde oss til det siste smitteutbruddet, så er vi samstemte nå. Er det litt sånn panikk det begynner med da? Ja, det er nok litt det. Og så også det er jo skremmende nyheter at det finnes et nytt og farligere virus som sprer seg raskere, sånn at her er nok behov for handling og vise at en gjør noe. Men etter i går, når statsforvalteren, altså fylkesmannen, hadde møte med kommunene, så er det en omforent holdning blant kommunene på Sunnmøre. Må ta frem med pisken, eller var det enighet med en gang? Ja, jeg tror en resonerte seg fram til den beste løsningen i lag. Nå har det jo vært nedstenging på Østlandet. Sant? Vi ser jo at folk er tomme kjøpesenter og gate, og det er jo litt småskremmende igjen for oss som bor her oppe. Men har du hørt om noen ringvirkninger av nedstengingene her oppe? Det viruset som forårsaker stengingen nå, det er ikke her hos oss som vi har registrert foreløpig. Og det betyr at vi velger nå å følge de generelle nasjonale rådene på hvordan vi skal forholde oss til det. Og så får vi håpe at vi i fortsettelsen er heldige, og at vi slipper et slikt smitteutbrudd her. Men hva økonomiske ringvirkninger? Har du hørt noe om det bedrifter som lider litt nød av enten mangel på import av arbeidskraft eller andre typer problem Sunnmørsbedrifter har hatt på grunn av nedstengingen på Østlandet? Jeg vet ikke noe om den nedstengingen som har skjedd nå i det siste, men det er klart at næringslivet sliter. Alle er vi jo preget i hele lokalsamfunnet her oppe på Sunnmøre også av denne situasjonen. Så vi vet jo ikke helt hva som venter oss når vi kommer gjennom denne tunnelen og forhåpentligvis er tilbake igjen til en ny hverdag. Om det er det samfunnet som vi hadde før koronaen vi vender tilbake til, eller om ting har endret seg. Nå er vi jo helt avhengig her oppe på Nordvestlandet av mye arbeidsinnvandring fra Litauen og fra Polen. NRK meldte nylig at det var rundt 17.000 tilreisende, innreisende fra to lander der de to første ukene i januar. Samtidig som det var 34.000 registrerte SIM-kort fra disse landene, så tyder jo på at veldig mange som ikke registrerer seg. Er du fornøyd med kontrollen på Vigra? Fornøyd med kontrollen av den som kommer fra utlandet til Ålesund? Ja, vi ser jo at den smitten som vi har her hos oss i stor grad skyldes arbeidsinnvandring. Jeg kan si det sånn at slik som det har blitt nå, med de restriksjonene som gjelder i dag, med testing på grenser, så er jeg fornøyd. Og så kan en jo diskutere da, om jeg burde ha kommet med strengere tiltak på et tidligere tidspunkt eller ikke. Men det er også et hensyn å ta det her at næringslivet og industrien vår er avhengig av den type arbeidskraft. Så har vi jo mange gode eksempler på gode arbeidsgivere som håndterer dette på en veldig god måte. Også hvis det viser seg at arbeidsstokken kommer med smitte. Og så jobber vi jo nå i dialog med andre aktører som kanskje ikke har hatt de beste løsningene på det. Så jeg tror at vi skal være fornøyd med de bestemmelsene som er i dag, og så tenke at ja, det er alltid lett å være etterpåklok. Men
slik som det er nå, så tror jeg at det er tilfredsstillende I forhold til den smittefaren det her representerer. Det alle jo kloke, noen klok før og noen etterpå, Karsten Isaksen tror jeg. Men nå det jo etablert fra I dag av en sånn hurtigteststasjon ute på Vigra, samarbeid med Avinor og Meditre, til alle som skal reise med KLM, noen nederlandske myndigheter krever. Det tar et kvarter, og så får du svar på om du frisk eller ikke. Burde ikke noe sånt ha stått I andre enden nå? Den som kommer inn fra utlandet og lander her, må jo ta en test, men så tar det jo et par dager før de får noen svar. Jo, det kan du si, men det jo pliktig til å holde seg I karantene til testen positiv. Så jeg tror nok at bestemmelsene I dag ivaretar det vi frykter. Men det klart at hurtigtester jo alltid interessant, fordi, og her blir jo utviklet nyere tester og teknologi rundt det hele tiden. Så det klart, alt som kan til det bedre bra. Ja, for å si, mange av disse store arbeidsgiverne her lokalt veldig flinke å håndtere, hente dem på Vigra, kjøre dem og sette dem I karantenehotell til de har fått svar på testene. Men det jo en del andre også, og det en... hurtigtesten vel drevet av Avinor og Meditre, og så det kommunen som driver den andre. Ja, men altså her alltid potensial for forbedringer, og det vi på utkikk etter, og det noe som vi kan bruke som vil forbedre situasjonen, så vil vi ta det I bruk. Ja. Det kom en kjempenyhet, synes jeg, her en dag, I hvert fall det var sånn veldig positivt. Nå kommer det masse vaksinering til Ålesund, og det I løpet av februar skal kanskje opp til en fjerdedel av innbyggerne være vaksinert, og så kom det litt kontra igjen noen få dager senere. Hva planlegger dere for nå? Ja, det var jo en nedtur, fordi vi gjorde oss klar til å kunne vaksinere 25% av befolkningen I Ålesund, og vi skulle ha teststasjon, eller vaksineringsmuligheter på Parken Hotel, og planlade på innbyggertorget I Brattvåg og på Skøye, og så hadde avtaler med fastleger I resten av kommunen. Så vi var spennende klare. Og da det klart at en sånn beskjed om at det kommer til å gå senere, ikke ønskelig. Men det viktige her jo at vi klare, og vi skal vaksinere alt som vi får. Men det klart også da at vi ble jo forespeilet av helsestatsråden at kanskje vi rakk å vaksinere alle før sommerferien og kunne gå en hyggelig sommer I møte, og det klart det endret seg jo også. Så vi må bare tro de forsikringene som vi får at også våre nasjonale myndigheter klare til å ta imot det som mulig å få. Og at vi I kommunene sørger for at folk blir vaksinert fortløpende. Hvor mange som vaksinert I Ålesund nå, da vet du det? Jeg har ikke helt oversikt nå, men vi vel ferdig med sykehjem, eller jeg vet ikke helt om vi ferdig, men vi har I hvert fall vaksinert alle de dosene vi fått, så det står ikke på oss. Mange jo, eller mange, noen I hvert fall skeptiske I forhold til vaksinene. Skal du ta? Det klart jeg skal ta. Det klart jeg skal ta, men jeg har jo nå de siste par dagene vært utsatt for en tydelig koordinert aksjon da, der en sender mail til ordføreren, for jeg får et likelydende lengre brev, men fra forskjellige avsendere da, som skeptiske. Så her jo krefter som jobber for det motsatte, men... det lokalt? Nei, det sentralt ifra, og navnet ikke kjente for meg, men det forskjellige navn. Så her tydeligvis noen som jobber den andre veien. Men min oppfordring at vi skal lytte til de faglige rådene, og denne situasjonen som vi I nå, som vi ikke kunne forestille oss for et år siden, løsningen på det, det masse vaksinasjon. Det jo... mange meninger, mange kvalifiserte og en del ukvalifiserte meninger. En som har stått veldig sterkt for sine meninger, det byråden I Oslo, Jan Bøhler, som har sagt, vaksiner oss først, for her det mest smitte, mest sykdom, framfor distrikter der det mindre. Du enig, eller uenig? Raymond Johansen. Raymond Johansen, ja. Ja, jeg har jo også fått spørsmål fra media. Senest I dag var Aftenposten som lurte på hva ordføreren I Ålesund mente om dette. Jeg vet ikke det. Jeg tenker at dette det fagfolka som best vurderer, og som kan legge opp en strategi på.
Og dette var jo også diskutert i debatten i går på NRK. Og det er ikke så enkelt at hvis du setter alle kluter til i Oslo-området, så løser vi problemet. Så jeg tenker egentlig å forholde meg til de faglige rådene på det området. Det kommer rett ifra møte krisestaben. Hvordan jobber dere der nå? Er det en spesielt tema akkurat nå, eller? Nei, det er jo fra dag til dag utifra situasjonen og de retningslinjene som kommer. Men jeg må si, der er veldig mange i Ålesund kommune som jobber svært godt og håndterer denne situasjonen her. For det er ikke enkelt, og det er krevende, men jeg tenker innbyggerne skal føle at de er i de beste hendene. Det er vi nok. Takk for at du kom, Eva. Lykke til med den heftige jobben videre. Ja, takk for det. Takk for at du så på. Snakkes setter farge på dagen din i samarbeid med fargerike Breivika.